folkens, og velkommen til en helt ny video på kanalen. Og yes, we back at it med mer Fortnite. Season 4, godt underveis, men nå har det kommet noe helt sykt. De mashupper Avengers og Fortnite. Og det vil si at Thanos er i spillet. Nå jeg har ikke sett Avengers. Jeg vet, det er ganske sykt. Dere kommer nok til å slakte meg, men det er faktum. Jeg vet ikke mye om filmene, men jeg vet at Thanos er bad guyen. Han har en sånn hand som han styrer ting med sånn steiner og magi og shit. Og den er i Fortnite nå. Hvis du plukker den opp, så blir du til han. Han har OP, og dette her både min første reaksjon til liksom han som i spillet, og samtidig at jeg bruker han i spillet. Så enjoy, husk å spille like-knappen for enda mer, og ja, len dere tilbake og nyt videoen. Ok, hvor den greia her nå? Den går dritfort inn i den stormen. Jeg tror den i Wailing Woods. Vi dropper i Wailing Woods, fordi jeg synes det der den var på traileren. Det så sånn ut i hvert fall. Folk droppa nå, så da dropper jeg selv. Jeg tror at vi bare lander i retail, fordi det innenfor. Og så kanskje den greia spawner. Hva heter det? Goblet of Infinity Stones eller noe? Ok, skal vi se her nå. Vi dropper her. Her har vi en hagle. Det positivt. Jeg må bare ta og plukke opp det jeg kan. Den ikke dum! Hvis vi finner noen minis nå, så hadde det vært prima. Her har vi en AR. Oi, det var voldsomt. Hvorfor kan vi searche den der? Jeg skjønner ikke det. Oh my god. Hva skjedde nå? Har den spawnet nå? Nei, der borte! Den der skal jeg ha. Den skal jeg så ha. Jeg bare driter i alt annet. Kom igjen nå! Heia! Er den oppe i tre, eller? Oh my god. Nei! Nei, inni der! Løp inn! Jeg takler ikke det her. Shit, han er fri. He's loose. He's on the loose. Ikke greit, jeg må bare inn her, jeg. Please, ikke film meg. Please. Ok, ny plan, folkens. Jeg har holdt på x antall games nå. Konkurransen er så stor, og det er helt kaos. Så jeg venter her oppe, helt til jeg ser hvor den greia kommer. Så bare wait and see. Nå skal jeg snappe den opp. Se, vi har en kamerat her borte, vet du. Oi, enda en. Ok, skal vi se her nå. Nå kommer den, ja. Ok. Den er her borte. Der! Vi går for den! Oh my god, hvor havner den? Jeg går for den. Jeg tar den. Den er min. Ok. Kom ned fort. Nei! Se på konkurransen, da! Det er jo helt sykt! Herregud, se på... Ok, nå er vi der med. Shit meg da, bro! Shit meg da! Ok, nå skal jeg gjøre det der, helt til jeg faktisk får det til. Så neste gang jeg kommer tilbake igjen, så går det. Da tar det hosen min! Nei! Det er så nærme! Ok, rett ned nå. Der ja, da går vi rett ned, og så tar vi og oppsøker den greia etterpå. Skal vi se. Og hvor havner den? Der havner den. Havner vi i nærheten, det er spørsmålet. Ikke vær oppå den hillen, da er jeg ferdig. Det der er ikke mulig. Den detter ned! Ok, det her kan faktisk være min sjanse. Se på, jeg er dritlovt. Det her tror jeg blir min. Jeg tror det blir min! Oh my god! Må jeg trykke på firkant, eller hva? Ja! Oh my god, jeg fikk den! Hva gjør jeg? Ok, R2, L2. Wow! Boom! Og så X må jeg lade opp igjen. Se på den greia her da! Herregud, så mektig! Jeg har makt da! Jeg har så makt! Herregud! Hvem var det som prøver å snipe meg, hæ? Var det deg? Kom her da! Og så tar vi smasher ned her. Bang! Halla! Nei! Det her er for ropet. Jeg takler det ikke. Skal vinne! Jeg skal tråkke på den. Bang! Bang! Det her er sykt! Det er 25 igjen. Det går unna den moden her.
Tar og hopper opp her, ja. Ja! Pinata! Vom! Se hvor vi flyr, da! Vi gjør det en gang til. Halla, bro! Oh my god! Oh my god! Ja! Nei, men her? Ok, jeg tok den, ja. Bra. Er det noen andre som vil banke her, eller? Ingen? Hallo? Han klarer å gå opp her. Se, han superhero, så klarer han ikke gå opp. Åh! Åh! Ja! Hvorfor tar han ikke liv? Jeg tror jeg for langt unna. Ok, greit. Sjekk nå. Skal vi ta lade opp over hillen her? Så skal vi bare smelle ned den stygge basen hans. Halla! Halla! Bang! Hvem er det som prøver å skyte meg? Ja, du prøver, ja. Du prøver, ja. Yeah! Kom her, da! Den makten her er for mye. Den er for mye! Jeg blir helt maktsjuk, det er 11 igjen! Gi meg de, da! La meg ta de! La meg ta de! Hallo! Er det ingen som har lyst til å smake på min vrede, eller? Kan det være en bushcamper til slutt som jeg skal bare slakte? Kom igjen, da! Kom igjen, da! Hei-ja! Hallo, er det ingen her? Det er seriøst ingen her. Hvor er dere? Show yourself! Når du får han her, så har du alt av makt. Alt av makt er din. Det er ikke mulig å få over 10 kills med han her, fordi alle gjemmer seg. Altså, det blir en joggetur, det greiene her. En joggetur. Det er jo seriøst ingen i området her. Watch litt over det der droppet der, for det kanskje det er noen som vil gå for det. Åh! Oi! Nå skal jeg skyte ned. Riff! Ha det bra! Ha det bra! Boom! Ok, 5-1! Han er OP som bare det. Nå må jeg bare ikke bli gangbanga de fire som er igjen med meg. Det er planen min. Where you at, bro? Where you at? Åh, han gjemmer seg der inne. Vi skal ta han. Hallo! Yes! Bam! Nå må vi bare jobbe oss igjennom. Rip no skin! Ok, greit. Hvor er resten? Det er 3-1! Kom igjen da! Jeg blir helt gæren. Jeg blir helt loko. Sikkert masse bushcampers. Som bare ikke tørrer å ta meg. Slår igjennom her. Vam! Nei, ikke greit, han var ikke der. Vi skal rett oppi den der portaforten der. Er det noen oppi der, eller? Det får vi sjekke. Hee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 e
det fort! Det er straightforward victory royale. Nei, ikke bli for cocky nå. Nå kommer jeg til å tape hvis jeg fortsetter sånn. Skal jeg sjekke om jeg tåler stormen? Kanskje vi tåler stormen. Her er det noen som har bygd. Tåler vi stormen? Det er spørsmålet. Hallo. Nei, det gjør vi ikke. Vi tar masse liv. Må vel være noen bak her. Inni bushen der. Nei. Der er vi igjen! Oi, der er det enda en! Au, au! Jeg må drepe en av dem. Nei! Åh, nå kan jeg dø, plutselig. Nå kan jeg dø. Deilig! Åh, det var viktig, det var viktig. Nå er det en igjen. Jeg tror han var her borte. Kom igjen da! Kom igjen da! Jeg er en monster! Orange Justice! Med Thanos! Med en gang jeg fikk makta, så bruker jeg den! Det var morsomt! Det var kjempemorsomt! Det var nesten at jeg tappte på slutten der, men han ene idioten gikk jo for killen. Han ga det ikke teamet opp mot meg. Det var dumt gjort han. Så yes, folkens, det var...
takler det ikke, det var utrolig moro. En ting som er vanskelig er å faktisk få handsker på starten. Men hvis du har den, så har du ganske god kontroll hvis du en helt middels pluss spiller. Det vil jeg si, for han ikke vanskelig å bruke. Det tre knapper og that's it. Du ustoppelig, og resten må teame opp for å ta deg. Sånn som du så på endgame der. Hvis begge to hadde teamet opp, så hadde de tatt meg. Men jeg tror det litt for tidlig, for jeg akkurat kommet meg på. Og den har ikke vært ute lenge i game moden her. Men moro var det, og jeg håper at dere likte det. Og hvis dere gjorde det, husk å smelte like-knappen. Mitt navn, det har vært Dulle. Du har vært en legende, og ja, vi snakkes igjen av videoen en helt annen gang. Adios!